Klar. Kjør. Da begynner Samantha og Fritjof. Det er bra, Fritjof. Kom igjen. Kjempebra. Gå fort. Ok, dit. Veldig bra. Kjempebra, Fritjof. Oi, herregud. Hva syntes du om lagfordelingen, Fritjof? Nei, hun var jo, det var jo takknemlig å trekke henne på kjelken, da, for hun veier jo 19 kilo. Jeg har bare fått med halv tenn. Ja, hva skal man si om dette da, Samantha? Nei. Det er jo litt sånn primitiv måte å bli kjent med folk. Ja. Som vi sto der. Litt sånn som hundene blir kjent med andre på kanskje. Bare hun kom igjen, så tredde hun seg jo på nesegrevet mitt, liksom. Ja, ja. Men nei, hun var veldig parfymert og velluftende, så det var ikke noe. Ja, så det gikk bra, altså. Nei, det var bare koselig.